Et stort og stolt øyeblikk på Nedre Røssåga kraftverk I Nordland. Den nye fjellhallen var opplyst I stemningsfulle farger, og mer enn 100 gjester var på plass da konsernsjef Kristian Rynning-Tønnesen og statssekretær Kjell-Børge Freiberg åpnet anlegget. Og dette et av de største kraftprosjektene I Norge på 2000-tallet. Og jeg overbevist om at det riktig og framtidsrettet å oppgradere de vannkraftverkene vi har. Statkraft startet rehabiliteringen av Nedre Røssåga I 2012 og har satt I stand 3 av de 6 gamle aggregatene. Parallelt med rehabiliteringen ble det bygget en helt ny kraftstasjon på 225 megawatt, den største Statkraft har satt I drift siden svartisen I 1993. For mer vannkraft betyr mer produksjon av utslippsfri fornybar kraft. Det bra for forsyningssikkerhet. Det bra for verdiskapning og lønnsomme arbeidsplasser. Det bra for klima og det bra for Norge. Vi står her med et fantastisk ferdigbygd anlegg som helt sikker på vil gå jevnt og trutt I 50 år. En av Norges mest effektive kraftverk. Og I særklasse en av de største vi vil ha. Så dette blir en ny diamant I Statkraft-porteføljen. Stoltheten vanskelig å skjule også for konsernsjefen som hadde det ærefulle oppdraget med å starte anlegget. Ja, dette som troll I fjellet som plutselig begynner å bevege seg. Når man har trykket på startknappen så det jo en liten stund helt stille. Så åpnes ventilen, vannet kommer inn I systemet, og vi ser da generatoren begynner å rotere, og den lyden som kommer, det jo lyden av kraftproduksjon. Fantastisk god følelse.